Vi står her nå på et tomt som skal bygges et nytt fabrikk som skal lage syntetisk drivstoff. I Norge finnes ikke. Det er første i Norge, og så første i den industrielle skala, og så kanskje første i verden. Også det finnes mange forsøk i flere steder. Prøve å lage sånn drivstoff som vi skal lage. Men i sånn industriell skala som vi skal tenke å lage, det er første i Norge. Og så dette her er det fordelen med det syntetiske drivstoff, at det kan bruke direkte til de maskinene eller fly eller lastebil som er. De trenger ikke å bytte maskiner eller bytte motorer. Så det er en fordel at vi kan bruke det produktet her direkte. Det prosjektet her skal starte om 6 måneder i midten av 2022. Og så skal gå til 2024. 2024 skal ha sånn en commissioning, og så starter vi anlegget der. Vi har stor ambisjon. Vi skal bygge oss større. Og så det her er bare en begynnelse. Denne fabrikken her, demonstrasjonsfabrikken, skal lage 10 millioner liter drivstoff hvert år. Men vi skal lage et fase 2, som skal bygges et fabrikk på Herøya, som skal lage 200 millioner liter. Det er det vi også skal bygge. Målet innen 2030, vi skal ha 1 billion liter. Det skal bygges syntetisk drivstoff i Norge. Det er det vi måler her. På demonstrasjonsfabrikken her skal vi ansette ca. 21-22 personer som skal jobbe på skift. Vi jobber mye med andre aktører i industriparken. For at vi tenker at kanskje vi kan kjøpe noe hydrogen fra dem for å bruke i vårt anlegg, eller vi kan selge hydrogen til dem. Så det er mye synergi som skal også komme inn i det fabrikken med andre aktører som er på Herøya industripark her. Bygge en fabrikk helt fra scratch, er det første gang du er med på noe sånt? Det er første gang jeg er med på dette her. Men jeg har også andre erfaring i industri. Også jeg har vært commissioning-ingeniør, driftingeniør, og jeg jobber med mange her. Også jeg tenker det er et spennende prosjekt. Ja, gleder meg. Ja.